Sol og sommer lokker Norges piker ut i vannet. Men hva skal de kle på seg og bade i? Ved århundreskiftet kom de tettsittende, ermeløse og ofte stripete badedraktene. På sørsida av hovedøya har kommunen et eget badeanlegg med separate herre- og damebad. Badeutvalget i Kristiania ønsker å kle på kvinnene og forby nakenbading. Vi ønsker at innføre påbud om anvendelse av badedrakt ved det kommunale bad på hovedøen for badene over 14 år. Samt om bevilgning av kroner 1000 for at anskaffe badedrakter til salg og bortleie. På Jæren bruker jentene ensfargede trikådrakter på strandturen. Benlengde nesten ned til knærne. Ubehagelig og kalde når de var våte. Badedrakt var nymotens, og mange hadde lenge måttet klare seg med andre alternativer. Den første badedrakta fikk jeg av bror min i 1925. Før hadde vi brukt ei skjorte med ei sikkerhetsnål mellom beina. Vi var ikke lite krye da vi skulle bade med riktig badedrakt. Motstanden mot nakne kvinnebein er fånyttes, men i konkurranser er det detaljerte regler for hvordan badedrakten skal se ut. Ikke at det bestandig hjelper. Da vår tur kom, og vi opptrådde i badedrakt på kaien for alt folket, hørte vi plutselig pappas opprørte stemme. «Min datter får ikke lov å opptre her!» Da jeg siden forsøkte å forklare ham at all verden ikke ville forgå fordi om unge piker viste seg badedrakt, var han høyst uenig. Tenk, mannfolk i båter med kikkert lå på havnen og beglodde oss med grådige øyne. En skjensel uten like. Slikt ville bety sedenes forfall og kulturens undergang, og jeg vet ikke hva. På vinterstid trekker noen kvinner i bukser når de går langrenn. Vi opplevde også kvinnenes frigjøring, særlig når det gjaldt skibuksedrakter for damer. Min mor var tidlig ute. Sammen med to av mine ugifte tanter kjøpte de eller sydde de seg skibukser. Jeg husker så vel at vi barna syntes det var så flaut at vi passet godt på å ikke komme med samme trikk om søndagene til Holmenkollen stasjon. Jeg våga meg til å låne en nikkers av brødrene mine en gang vi var på skitur. Men jeg fikk så mange hånflir og rop etter meg, så jeg forsto at nå hadde jeg gått langt over streken for det sømlige. Verst var de eldre kvinnene. Jentene skulle ha kjole og dermed basta. Det var gale nok at jeg gikk på ski som guttene, men når jeg hadde på meg bukser også da. Utover 1920-tallet går skjørtekanten oppover og stopper til slutt ved kneet. Vekk med kvinnelige former, bryst og hofter. Nå er flate bryst og nakne armer moderne. Kvinneidealet er guttejenta. Hodemoten endrer seg også. Fra hatt og langt oppsatt hår lar mange lokkene falle. I bladet Sykepleien går diskusjonen om det passer seg med kortklippt hår eller permanent i et omsorgsyrke. Vi pasienter liksom steiler ved tanken på et kruset lokkehode eller en glinsende skingelfrisyre til den vakre uniformen. I enkelte stillinger kreves det verdighet og tradisjon og skill etter nesen. Under 2. verdenskrig må fantasien tas i bruk. Byttesentraler for sko opprettes, og på fiskeskinnsfabrikken i Drammen produseres sko av fiskeskinn, både av torsk og flyndre.
melsekker og laken blir til kjoler og forklær. Vi snudde gamle dresser og sydde dem om. Farfars gamle smoking ble til en drakt til meg. Og så hadde vi sko av fiskeskinn. De kostet 15-20 kroner, men ble ødelagt da det regnet. Etter krigen lanserer Christian Dior i Paris en ny kvinnesiluett, New Look. Smal midje og halvlangt skjørt med stor vidde. Tordis Zetlitz fra Stavanger reiste i 1947 til Paris og vakte oppstandelse da hun kom tilbake til hjembyen. 17. mai sprang jeg ut i New Look i Stavanger. Jøss, yes, så moderne jeg var! Pent var det også. Jeg fikk oppleve å være sikkert den første i byen med dette nye. Det var artig. Biler bråbremset, vinduer kom ned og hodene kom ut. Og jeg sprutlo. 1950-tallet kommer med Elvis og Marilyn Monroe som idealer. Ankellange skjørt, innsvinget midje, svingskjørt. Blikkfanget er bysten. Minst mulig klær og mest mulig kropp er mottoet på 1960-tallet. Enden er nær. Miniskjørt og utovervippet hår er moten. Skjørtet har vært lagt opp ei saumlengd for hver dansetilstelning, til det mest ikke var stoffat. Til dette hadde vi små snelle helsko, lange støvletter til knea eller små hvite låghela støvletter. Og på stranda gjør bikinien entré og suksess.